Takk, president. Jeg har følgende spørsmål til statsråden. Fra desember av kan togreisen mellom Stavanger og Kristiansand ta opp mot 24 minutter lengre tid. Dobbeltsporet Sandnes-Stavanger skulle lette situasjonen for særlig jobbpendlere langs Jærbanen. Den økte trafikken har medført at NSB foreslår å øke reisetiden mellom Norges 4. og 5. største byer. Kan statsråden forsvare økt reisetid? Statsråd Magnhild Meltveit Kleppa. NSB har sett at mange av togene som går på strekningen Kristiansand-Stavanger ikke klarer å nå målet om en punktlighet på 90%, spesielt ikke i morgen- og ettermiddagsrushet. Det hender derfor at de reisende ikke når skole, arbeid eller korresponderende busser på Bryne, Klepp eller Sandnes. Slik kan det ikke være. Ruteplanen skal en kunne lite på. NSB opplyser at disse manglene på punktlighet hovedsakelig skyldes høy utnytting på den enkeltsporede togbanen mellom Egersund og Sandnes. Dette gjør at ruteplanen ikke er robust nok. Selv små hendinger og avvik får store konsekvenser for både person- og godstrafikk. NSB og Jernbaneverket setter derfor i gang et prosjekt for å identifisere årsakene til forsinkelsene. Det blir etter dette tilrådd å endre noen steder der togene møtes, men også å øke kjøretiden for noen avganger. NSB har informert meg om at de nå, etter et møte med Vest-Agder fylkeskommune, har sett opp et forslag til rutetider der noen regiontog mellom Kristiansand og Stavanger får om lag 15 minutter økt kjøretid på strekningen Egersund-Stavanger. Noen lokaltog får en mindre øke, fra 1 til 3 minutter. På det nye dobbeltsporet mellom Stavanger og Sandnes blir det bare mindre justeringer i rutetidene. Disse endringene vil ifølge NSB gjøre togruter mellom Stavanger og Kristiansand mer stabil. NSB planlegger å sende et høringsbrev til fylkeskommunene i Rogaland og Vest-Agder, der de kan komme med forespørsler til NSB sine nye ruteplanforslag. Parallelt vil Samferdselsdepartementet, som ennå ikke har hatt anledning til å vurdere NSB sitt forslag, gjøre det nå. Jeg vil følge opp at togtilbudet framover blir så godt som råd er, gitt de infrastrukturmessige forhold på strekningen. Jeg legger vekt på at togvirksomhetene involverer de lokale styresmaktene. Peter Gitmark, vær så god. President, jeg takker for svaret. Det er, slik jeg ser det, 4 hovedpremisser som må til for at toget skal være konkurransedyktig mot andre transportformer. Det er punktlighet, det er frekvens, det er reisetid og det er pris. Denne saken her som vi nå diskuterer omhandler både punktligheten, men også reisetiden. Når reisetiden her øker, så blir regiontoget mindre attraktivt. Samtidig når punktligheten øker, så vil det øke attraktiviteten for det. Men når man ser på tallene etter sist møte med Vest-Agder fylkeskommune, så er det jo lokaltogene som får en marginal økning, mens regiontogene får en økning på røftlig et kvarter. Det betyr, med de tidene som legges til grunn, at både buss og bil, i tillegg til fly, vil være mer attraktive på reisetid enn tog. Er det en utvikling samferdselsministeren støtter? Statsråd Magnhild Meltveit Kleppa. President, det er ikke en utvikling som samferdselsministeren støtter isolert sett. Men det som er viktig å understreke, og som representanten Gitmark meget godt er kjent med, det er at infrastrukturen på Sørlandsbanen er langt ifra den beste. Det er altså skinnegangen som er den første forutsetningen for at en har stabil togtrafikk, og der er det enda mye som må gjøres, selv om der er utført forbedringer, altså nye kryssningsspor, ballastrensing og så videre, betyr mye der. Da står vi overfor valget. Skal vi her gjøre som ingenting, og la folk komme for sent og lage sine egne rutetabeller ut ifra forsinkelser, eller skal vi ta tak i dette og gjøre det beste ut av situasjonen? NSB velger nå det siste. Det synes jeg er rett. Peter Gitmark, vær så god. President, det er prisverdig at jernbanen er bygget ut som dobbeltspor. Det er langt ifra prisverdig å se Sørlandsbanen lide under både manglende vedlikehold og manglende investeringer. Samferdselsministeren har helt rett når hun sier at Sørlandsbanen er alt for dårlig. Strekningen Egersund-Sandnes er igjen alt for dårlig.
Hva akter samferdselsministeren å gjøre for å øke investeringstakten på jernbanen mellom Oslo og Stavanger, slik at vi får reisetid som går ned og ikke opp? Og i tillegg, jeg synes det er veldig bra at samferdselsministeren er så tydelig i forhold til hva hun liker og ikke liker. Jeg er hjertens enig i at jeg liker mindre reisetid. Jeg ønsker et tog som er attraktivt, men ønsker samferdselsministeren også å benytte sin mulighet til å prioritere nettopp Sørlandsbanen og nettopp strekningen i eget hjemfylke mellom Egersund og Sandnes? Magnhild Meltveit Kleppa, vær så god. President, enig med Gitmark i hans prioriteringer. Svarer òg ja på spørsmålet om jeg liker å utnytte den muligheten som nå er til å styrke jernbanen. Men la meg understreke, jernbanen sliter med 10 år med forsømmelser. Her er mye å ta igjen. Nå har Jernbaneverket midler som gjør at de kan prioritere vedlikehold og fornying. Og vi har jo et storstilt arbeid pågående i Oslo-området, som er selve navet i hele jernbanestrukturen vår. Det vil være ferdig i 2012. Så det er 3 viktige elementer. Det er altså vedlikehold og fornying. Det er Oslo-området spesielt. Det er planlegging av nye spor, iverksetting av nye baner. Vi skal åpne 3 nye store prosjekter i år. Sørlandsbanen, der skjer det òg fornying, og vi kommer ytterligere tilbake til den i forbindelse med den pågående rulleringen av Nasjonal transportplan.